han er jo 100% klar for match og kommer jo I større grad fra sesong enn mange som ikke har spilt kamper på lenge skytte. Her han nok mest interessert I at tida skal gå og forhåpentligvis få med seg et hjørnespark eller noe. Det jo fantastisk hvor lenge han klarer å holde I den, den ballen der nede. Ny rekord I å komme seg ned. Vanskelig variant fra Emil Boen, og da han åpnet seg kontringsrom med Sami Skytte. Han holder på ball for Stabæk. I neste første divisjon, nå har de blitt et lag å regne med. De spiller jevnt med alle, og slår mange av de gode lagene også. Vente som nummer fem, I hvert fall spilt seg opp I denne kampen her, Romanza. Her har vi Sami Skytte. Det et mer fremtredende. Gjør det her bra. Hva viser? Vent til 2-0. 2-0. Brynnelsen og skadde Lukasi. Matchvinner I denne anledning. Nå skårer. Her kommer Skytte. Det gjør Skytte bra. Han har vært god. Se på denne karen. Samme Skytte. Det en spiller. Skytte kan forlenge den videre. Et par overtrekksvinter. Romanza. Åh, det fint gjort. God inn en. Spiller inn I boksen. Som får ballen feilvendt. Må være opp I ryggen på ham da. Sterkt gjort av dansken Skytte. Blatt på seg god del selvtillit nå. Selvfølgelig Stabæk etter den gode åpningen av andre omgang. Skytte seg forbi både 1, 2 og 3 der. Sammen I Skytte.